Hei, YouTube, og velkommen til en ny episode med Average Golf. Den observante ser og lytter legger kanskje merke til at vi nå snakker norsk. Det altså en avgjørelse som har blitt tatt av styret i løpet av den siste uken, så vi får se hvordan det går, selv om det ikke var alle I styret som var like enige med den avgjørelsen. I was asked to comment on this language case, and quite frankly, I think that the board has made a huge mistake, and I cannot believe that they came to this conclusion. I talked to my lawyers, I talked to the chairman, I think there was a mix-up with the votes at the board meeting, that somehow the results came in wrong, and I think that this will have a huge impact on the viewers in the United States, and that is all I have to say about that case. Nå vi altså på vei ut til Evje golfklubb, og det vår lokale klubb der vi medlem. Jeg har selvfølgelig med meg Caddy fra simulatoren, Big Daddy, som dere alle kjenner. Og bak her så har vi Raster Jazz, Rasmus, som dere kjenner igjen fra filmen fra Muselund, der han knuser meg på vår golfbane der oppe. Dette altså årets første runde, så det blir utrolig spennende å se hvordan det går. Forventningene veldig lave. Det kan jo ikke gå sånn fryktelig bra. Så vi får bare stikke bort, og så ser vi hvordan det går. Da vi altså på hull nummer 1. Dette et par fem hull. Det 454 meter. Flagget rett bak de trærne, litt til venstre for de trærne dere ser først der. Nydelig. Kommer forbi deg, tror du? Ja. Da de første slagene slått ut. Jeg tror alle gutta ganske safe. Rasmus slo en superdrive. Så nå det bare å finne bollene. YouTubers. Det som har skjedd nå at det gikk en smule dårlig på det I første høla. Det var litt vanskelig å filme og spille samtidig, midt I rush-tida. Vi droppet rett og slett å filme de fleste høla. For at dere skal få en fet video, så har vi tenkt å gjøre de siste tre hula. En liten konkurranse mellom meg og Raster Jazz. Så bare sett I gang bare for å få noe fett content, folkens. Kjær! Dette her altså par fire. 317 meter, ganske mye oppoverbakke, så her gjelder det egentlig bare å legge seg opp med et jern og prøve å få en supert andreslag inn. Stackrass, er det når vi snakker? Jeg har meningen å prøve å legge seg opp litt nærmere faren her nå, men nå gjelder det egentlig bare å komme seg inn og rundt green. Vi tar den etter dagens prestasjoner ellers, altså. Det gjør vi. Ok, Raz har en litt kortere avstand inn her. Det blir vel en rolig isegran fade rundt der, ser jeg for meg. Det en nydelig slag. Det en nydelig slag, men den nok litt kort. Den ligger cirka her et eller annet sted. Her ligger den. Ok, kanskje en 70 meter igjen. Så skal vi bare punche en liten 50 grader. Prøve å få den nærme. Et meget godt eksempel på hvordan du ikke skal slå et golfslag I oppoverbakke.
nydelig. Og den er hål. Ja. Nei. Den er hål. Hva gjør han? Ja, fin putt, du får den. Ok, folkens, det vil si at Rasmus vant det hullet der. Vi fant ut nå at vi spiller matchplay, sånn at jeg har en liten sjanse på å komme meg inn igjen. Par 4. 350 meter. Dogleg. Høyre til venstre. Flagget er like der borte. Ja, bra slag. Ja, det er godt slag. Fint slag. Treffer rett mot her. Bra zooming. Det her er for å sikre seieren egentlig, dette her. Komme seg på grin. Det er veldig fint slag. Fint slag. Her er vi altså pin high, folkens. Det er YouTube-verdig. Få den her i nå. Den er svak. Vi tapper den inn. Deilig! Yes! Der så vi Rasmus akkurat toputta. Det vil si at han er to up i matchen. Og med ett hull igjen å spille, så kan de fleste av oss regne seg frem til at det blir umulig for meg å ta igjen. Så vi må nesten bare gratulere, men det skal fortsatt spilles et hull til. Han kan, jeg kan slå tilbake på andre måter. Da er vi på siste hullet, hull 18. Par 5, 400 meter, så det er vel et relativt kort par 5. Så nå gjelder det bare å få et eller annet ut i fairway. Prøv å gå hjem med en god følelse nå, folkens. Ja, den er deilig! Det blir fin på shottraceren, den der. Jeg vet ikke om dere så den der, det slaget der, tubers, followers, men den gikk ikke så veldig langt, så nå gjelder det bare å klinke en trespun. Ja, jævla fin sving, vet du. Ja. Ja da. Det blir ikke noe løk på karbisen med den der, men nærmere hør det. Ok, det er altså ny muligheten til å vise frem trespunnen. Oi, dæven! Den der er ikke dum, folkens. Slice, men treffer kula. Her ligger altså Rasmus rett nydeligt i røffen her. Slenger ut et nyhjern, så slipper vi den første bunkeren som kommer her. Slipper den, slenger ut et nyhjern. Kjører rett tilbake på fairway. Inn, og fire putter for dobbelt bug. Ja, drar litt venstre. Fortere bunkerne. Veldig godt valg av kølle. Spiller solid nå, ja. Eldste isegran her også. Ah! En litt av topp der. Den kjenner vi igjen. Det er altså siste nytt at jeg mistet den kula jeg kjøyt med trehud. Nå skal vi ta Rasmus helt inn i mål her da. Ja, den er ikke dum, men bare se på disse forholdene her da. Heavy Golf Club, Fredrik. Det er pent. Ja,
Ok, la oss ta i mål Rasmus her nå. Få til en Victor Hovland-chip nå. Den er vel... Nei, helt ok den der. Ja. Ah! Synd. Få sett den der. Det der er YouTube-gimme. Og med det runder han altså av matchen. Da oppsummerer vi årets første runde. Det som skulle bli årets første nihuls-vlogg. Som til slutt ble en konkurranse mellom meg og Rasmus. Det er ikke lett å være YouTuber, det merker man fort ut på her. Det er litt vanskelig å få med seg alt av slag, spesielt når det er såpass mye folk. Men vi tar med oss mye bra fra dagen. Utrolig gode forhold, fint vær, en del gode slag, flere dårlige slag, men alt i alt en god dag. Så da håper vi at dere som har sett på har synes det har vært artig, og håper dere vurderer å abonnere på kanalen, så er det bare å følge med til det kommer ny video. Vi snakkes.